1. desember 1975, en dato som for mange betyr noe helt spesielt. Det var den datoen Stortinget vedtok det såkalte opptrappingsvedtaket for jordbruket, om jamstilling av inntektene i jordbruket. Vi har i vår hatt et bondeopprør som på mange måter har ladet opp til og skapt en forventning om at det skal skje noe tilsvarende. Når vi ser på programmet vårt som vi skal vedta i dette landsmøtet her, innenfor landbrukspolitikk og jordbrukspolitikk, så har vi det som trengs for å gjennomføre nettopp det. En skikkelig opptrapping for lønnsomheten i landbruket. Men av alle de pilarene som er viktige i landbrukspolitikken, så er importvernet den aller viktigaste. Og det er ikke en del av jordbruksavtalen, men det er noe som regjeringen lager hull i for hver gang de inngår en ny jordbruksavtale. Med Senterpartiet i regjering så vil det endre seg. Så skal jeg minne om et par av forslagene som er viktig at vi får støtte til i landsmøtet. I forslag 516, Senterpartiet vil jobbe for en ordning hvor leiekvoteandelen i norsk melkeproduksjon reduseres, er uhyre viktig for å nå målene om en bedre lønnsomhet i landbruket. At vi i forslag 558 får støtte for en gjennomgang av Vegvesenet sine håndbøker for å styrke og få et bedre vern av matjorda, er også uhyre viktig. Vi gir også vår fulle støtte til Hordaland sitt forslag. Det skal kunne kreves egenandel, må strykes når det snakker om skolemat. Har jeg med tiden? Nei, da sier jeg takk.